Här har vi overallvinnaren från Sandefjord, Jörn. Ja. Du har hämtat dig in igen, vad du säger. Ja. Jag lever fortsatt på det, så det. Det gör det. Ja, men jag gläder mig väldigt till Oslo. Ja. Mm. Vad gjorde du efter Sandefjord Open kvällen? Blev det någon god mat och? Ja, det blev mycket mat och kino, och jag fortsatte dagen efter på med samma runda, och så tog det lite roligt från måndagen, men så från tisdagen då blev det på med dieten igen. Ja. Det ser ut som du nästan har klart att toppa formen nu. Ja, nu har jag ju uppvärmning imorgon då. Så får se hur det går, men jag har gjort det lite annorlunda den gången. På vad måte? Jag ska inte kutta vannet den gången. I det hela tatt? Nej, jag ska dricka lika mycket som jag gjort det vanliga upp till konkurrensen. Okej. Okay. Så ska jag inte kutta saltet heller. Så eller så blir det ganska likt då, för Det er snakk om homostase i kroppen, og det var veldig flaks at jeg traff formen sist gang, for jeg måtte hive meg et par liter vann på morgenen og en god dose salt. For trøkket var jo ikke der på morgenen. Oh, ja. Så jeg var litt sånn i panikkmodus, og da vet jeg at denne gangen så prøver jeg i hvert fall å gå inn safe, så jeg heller justere i form av karbohydrater. Har du kuttet vannet da kvelden før, eller? Ja, normal protokoll hvor man kutter 24 timer, men ja. Denne gangen er det litt annerledes. Ja. Ok, det blir spennende å se. Så får vi se. For det er jo litt sånn når du liksom, sånn ukene før konkurranse, du er jo i god, man er i god form på gymmet og liksom ser helt rå ut i speilet, så det er skummelt å begynne å eksperimentere med vannet og saltet. Ja, kroppen liker jo gjerne å være i balanse, og det er greit med karbohydrater, det er ikke så skummelt, du kan alltid kutte eller legge på litt ekstra, men salt og vann, der kan du tulle til ganske mye. Ikke sant. Mm. Men du føler deg klar? Jeg føler meg veldig klar. Klar i huet og ikke noe kramper, og jeg føler vi bra dette her. Stort lykke til. Tusen takk. Da er jeg sammen med Uma Isabel Skanke. Du stilte i Sandefjord også? Ja, jeg gjorde det. I bikini, ikke sant? Ja. Hvordan gikk det der da? Det gikk bra. Det gikk veldig bra. Hva for plassering fikk du da? Andre plass. I hvilken klasse, høydeklasse? Minus 166. Minus 166. Andreplass, ja, det var bra det. Ja, jeg var kjempefornøyd. Var det første gang du stilte, eller? Nei, andre gangen. Andre gangen? Ja. Du har vært med før, ja? Ja. Du er veteran, om andre ord. Ja. Jeg liker det, så. Ja, hvem stiller du for? 24 Fitness. 24 Fitness? Ja. Hvem har du hatt som coach? Ellen Berg. Ellen Berg. Da har du fått god hjelp. Ja, jeg er veldig fornøyd. Har du kjørt samme opplegg nå fram til Oslo Grand Prix som du kjørte til Sandefjord? Eller? Nei, ikke helt. Jeg har vært litt annerledes. Ok, på hva måte? Jeg har fokusert litt mer på bein. Bare å prøve å få trene det litt mer, og få den til å være litt mer seig og vise litt mer muskel. Ok. Så, Og posering og sånn, scenefremtiden, har du øvd mye? Ja, jeg har øvd mye. Jeg har øvd veldig mye. Men jeg er veldig glad å stå på scenen, og jeg koser meg. Men jeg har øvd mye, uansett. Du er ikke nervøs før du går ut? Jeg blir nervøs sånn like før, men så pleier det liksom å bli bedre etter hvert. Ja. Så ja, men jeg bare elsker det. Så bra. Lykke til. Tusen takk.